Alright, så hei dere og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi tilbake med Svangen tirsdag. Vi inne på Ice of the Rose da, vi starter natt hos noen, skal skjøre noen fordag. Oi, shit, han har svært ut, da springer vi med en gang. Da orket vi en gang å prøve å få til noe mer. Skal vi se, nå fikk vi svært faktisk vi også, så det superflott. Skal vi se kanskje om han etter oss, det tror ikke jeg, men i verste fall så kan vi nok ta ut han her. Kan ikke vi da, vi kan jo ta ut han her, kan ikke da? Hva er han som har svært? Nei, jeg tror det kan være at det ikke var han her som har svært. Ok, men han sier at yes, du bare springer, vi bare kjører på, rett og slett. Vi skal springe til library. Vi skal se om vi finner noen del spennende ting her. Hvis ikke så tar jeg så blokken i det, bare for artig til liksom. Men skal vi se da, her har vi en... Åh, nei. Ah, vi dør ikke nå. Get away. Hvis ikke da. Uansett, videre på kanalen nå kommer til å bli ganske mye mer spennende når vi kommer på kanalen. Jeg nærmer meg 10.000. Det er sinnssykt. Det her kommer til å bli superkult. Jeg gleder meg i hvert fall veldig mye når jeg når 10.000. Veldig masse. Skal vi se, jeg kan ta med sticks, vet jeg hva. Skulle gjerne hatt... Noe bedre gear da, for jeg har nesten ikke noe gear lenger. Eller jeg har nesten ikke noe gear på meg nå. Jeg har liksom på meg en bukse. That's it. Så vi får bare, kjøre på. Skal vi se her nå. Ok, det er ikke så veldig mye annet å finne oppe her. Det brukte å være en kiste oppe her, men det var ikke en gang inn her. Skal vi se da. Oi, nei. Ok, yes. Skal vi se her nå. Tror ikke det er noen her vi kan finne heller. Det er sikkert en eller annen kiste som jeg ligger og lurer seg inn i teltene her. Her er det en kiste i hvert fall. Åh, kjøsplitt, herlig. Og får vi her en helmet? Nei, det gjør vi ikke. Men, nesten. Men her må vi få en del kiste, da. Her må vi en del kiste, da. Skal vi se nå, her er noen som spør meg her i chatten. Merker jeg nå at... YouTube. Skal vi se, nei, kompis. Nei. Skal vi se nå. Ok. Skal vi se nå. Kom igjen, snowkiller. Ikke gå på land. Snowkiller. Ikke gjør det. Kom opp i hjørnet her, bare gå opp i hjørnet her. Bare gå opp i hjørnet. Ja, da, herlig vi tok igjen. Herlig. Skal vi se, han spurte om jeg recordet gjorde noe, det gjør jeg, vet du. Jeg recordet noe. Så, en annen ting jeg også har lyst til å ta opp her, når jeg først... Når jeg først spiller Sway Games, at jeg hadde recordet Sway Games. Hadde recordet Sway Games en dag her. Jeg husker ikke helt hvilken dag det var. Men også at jeg lå ut det på Snapchat. Jeg skrev til alle at jeg bare, hei, vær med meg og spille Sway Games. Folkens, vær snill, vær med meg. Jeg vil gjerne spille med dere. For jeg har veldig lyst til å spille med dere som ser på kanalen min. Altså akkurat du. Jeg har veldig lyst til å spille med dere. Skal vi se om jeg bare reklamerer seg selv. Men uansett, så ja. Og så, selvfølgelig så skjedde jo det som jeg ante meg, at det var jo 15-16 stykker som fulgte etter meg. Så det ble ganske vanskelig for min del å lage videoer utifra det. Rett og slett. Skal vi se om jeg hopper ut noen skjerm bak meg her. Jeg bare venter på at det kommer igjen her, altså. Men, så, altså det blir veldig vanskelig for meg å teame med stedstykker, det er i alle fall ikke lov. Så derfor satt jeg punktum, jeg skrev i chatten at, hallo, nå skal jeg teame med dem her, jeg teamer ikke med noen andre. Og så død teamet mitt, men jeg har fortsatt punktum, altså jeg kan ikke noe teame med noen andre etter det igjen, for det blir jo bare fake for andre og urettferdig. Jeg sa i chatten, klart og tydelig, at hallo, jeg teamer med dem her, og da må dere forholde dere at teamet her dør dem, så går det greit. Da kan ikke jeg plutselig begynne å teame med noen andre, for det var jo andre folk som så teamet matchen her nå. For de så også på kanalen min, for at hele lobbyen var jo full av dere som så på kanalen min, og det synes jeg er superhyggelig. Men så var det enkelte spillere som ikke taklet det så bra. De syntes ikke det var så veldig greit at jeg ikke kunne teame med dem. Så de begynte å kalle meg en idiot, og at jeg var stygg, og hele pakka der, bla bla. Og det synes ikke jeg er greit, folkens. Jeg ønsker å spille med dere.
Men hvis dere skal være negativ mot meg, og når jeg har i alle fall lyst og ønsker å recorde med dere, så må dere i alle fall vise meg litt respekt. Jeg vet ikke om så mye, men jeg har vært litt å spille med dere. For at hvis jeg får bare negative kommentarer eller tilbakemeldinger på det, så resulterer det med at jeg ikke kan spille med dere. For at enkelte folk ikke takler at de ikke kan, eller at de ikke får det de vil, med andre ord. Så det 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 resulterer i. Så da tordentalen der nok for meg. Jeg får bare finne på å finne tid allerede. For nå tordentalen allerede ferdig. Så det supert. Da skal vi egentlig kose oss med mer Swan Games. Skal vi se her nå. Jeg er egentlig ganske spent på hva som sted. Vi er 4 stykker igjen. Jeg tror ikke jeg er sant å vinne, altså. Jeg tror ikke jeg er sant å vinne, men det har vært kjempekult i hvert fall. Hvis vi kunne fått en demon til, så kanskje vi hadde en sjanse til å farme, men det fikk vi ikke. Skal vi se. Oi. Han der hadde bra gear, du. Han der hadde ikke så bra gear igjen. Ok, skal vi se. Vi skal prøve å ta ut dem her. Åh, det er dem her stekt, jo. Dem her stekt, jo. Dem her stekt, jo. Skal vi se nå. Oi. Skal vi se nå. Jeg tror man gjør et eller annet, altså. For nå føler jeg at jeg legger ganske gritt med pakken her. Jeg legger og legger. Det er hakkritt, kan jeg si. Sånn, ok. Greit. Det var ikke så mye, forferdelig mye mer jeg kan få til dem her i hvert fall. Åh, oh, bommet akkurat, herregud. det var sånn særlig sånn akkurat og sa at det bommet her. Skal vi se da. Har den her vært der alltid, eller? Jeg har sikkert vært der, vet du. Skal vi se da. Nei, kompis. Kompis. Au, oh, ok. Skal vi se da. Jeg tror kanskje jeg vet hva han der hjelper med. Ok, den er grei. Den er grei. Lurer på hvor mange piler han egentlig har. Han så her på toppen. Ok, skal vi se da. Nå stikker han unna. Traffen i alle fall. Boom. Ok. Han her kan vi ikke fighte med. Herre Jesus, han her kan vi ikke fighte med. Du, get away. I don't want to fight you anymore. Get away, man. Ok. Skal vi se nå. Hva er det han her egentlig gjør? Hva han her gjør egentlig? Jeg synes det er litt tøft at vi kommer oss så langt i alle fall. Nå han der dør også. Åh, skal vi ta han til? Ok. Nei, jeg får ikke til sånn. Nei, nei. Åh, herregud, ikke skjøp meg, Åh, herregud, det snemmer meg. Åh, det var sekunder jo. Skal vi se her nå. Det var 3 sekunder, ass. Åh, herregud, det var sekunder. Åh, herre Jesus. Åh, hva er en pille å snakke om? Da så bare trengte stretchen i gang, eller? Kunne jeg bare skjøtte meg liksom med en gang, liksom. Skal vi se her nå. Jeg vet ikke helt hva strategien handles her og nå, egentlig. Kan ikke jeg få plukke opp den her? Nei. Skal vi se da. Hva jeg kan plukke opp da? Åh, nice. Jeg bare hoppet rett ned. Ok, skal vi se da. Ok, du er glad i det pil og bua, ass. Det er du. Du er glad i det pil og bua, di. Skal vi se da. Nei, ok, nå er jeg død. Han hadde 7 hjertet da. Herregud, jeg hadde din sjans om du fulgte Iron og det man selv kan ha tenkt på. Men GG også, GG. Han fortjente vinden, sa han det var litt utfordrende. Men dere, vet du, jeg må si 1000 takk for å stå på videoen. Jeg håper virkelig at du likte den. Du får ta oss klikken en tommel opp, du får ta oss og kommentere, du får ta oss og abonner, så skal vi se på deg med en ny video. Ok? Ha det bra.